Nå kommer ofte tankene på gli. Det er utrolig hvor mye mørkt nå kan gi av minna om ei anna og lysere tid. La oss dele minnen i dag. La oss dele tanker av mange slag. La oss håpe og be om lys og om fred. Om lys så alle kan se. I mørkna er det mulig for alle å se et lys som kommer ifra himmelen et sted. Og minnene, de handler jo også om det. For minnene forteller om ei stjerne så stor. Ei stjerne som lyser rundt hele vår jord. Ei stjerne med lys der Maria ble mor. La oss dele minnen i dag. La oss dele tanker av mange slag. La oss håpe og be om lys og om fred. Om lys så alle kan se. Den stjerna gir lys til en vei vi kan gå. En vei som kan passe for store og små. Ei stjerna med lys til den mørkeste krå. La oss dele minnen i dag. La oss dele tanker av mange slag. La oss håpe og be om lys og om fred. Om lys så alle kan se. Skal jeg lese det som kanskje mange av oss går i kirka for å høre på julaften, det vi kaller for juleevangeliet. Det står i evangeliet som Lukas har skrevet i det andre kapitlet. Og det skjedde i de dager at det gikk ut et bud fra keiser Augustus at all verden skulle skrives inn i manntall. Dette var den første innskrivning i den tid Quirinius var landshøvding i Syria. Og alle gikk for å la seg innskrive, hver til sin by. Også Josef dro opp fra Galilea, fra byen Nazaret til Judea, til Davids hus, som heter Betlehem, fordi han var av Davids hus og ett, for å la seg innskrive sammen med Maria, sin forlovede, som var med barn. Men det skjedde mens de var der. Da kom tida da hun skulle føde, og hun fødte sin sønn, den førstefødte. Hun svøpte ham og la ham i ei krybbe, fordi det ikke var rom for dem på herberget. Det var noen gjetere der på stedet som var ute på marka og holdt nattevakt over flokken sin. Og se, en Herrens engel sto hos dem, og Herrens herlighet lyste om dem, og de ble meget forferda.
Men engelen sa til dem, «Frykt ikke for se, jeg forkynner dere en stor glede, en glede for alt folket. I dag er det født dere en frelser, som er Messias, Herren, i Davids by. Og dette skal dere ha til tegn. Dere skal finne et barn som er svøpt og ligger i ei krybbe. Og med ett var det sammen med engelen en himmelsk hærskare, som lovpriste Gud og sa, «Ære være Gud i det høyeste, og fred på jorda, i menneska Guds velbehag.» Og det skjedde da englene var fart opp fra dem til himmelen. Da sa gjeterne til hverandre, «La oss gå rett til Betlehem og se dette som har skjedd, det som Herren har kunngjort oss.» De skyndte seg av sted og fant både Maria og Josef og barnet som lå i krybba. Da de hadde sett det, fortalte de om det ordet som var talt til dem om dette barnet. Og alle som hørte det, undra seg over det som ble sagt dem av gjeterne. Men Maria tok vare på alle disse ordene og grunna på dem i sitt hjerte. Gjeterne vendte så tilbake, og de priste og lova Gud for alt det de hadde hørt og sett, slik det var blitt sagt dem. Dette var de berømte ordene, juleevangeliet, som altså handla om hva som skjedde når Gud, som har skapt meg og deg, valgte å komme til jorda, akkurat som meg og deg, som et menneske. Han kom som vi har kommet en gang, nemlig som et nyfødt barn, den minste lille. Han fikk en litt sånn ikke så veldig luksuriøs start akkurat. Det var egentlig ikke plass for han i det hele tatt. Han havna i ei matkrybba til dyrene i stallen. Mora hans, ei ung jenta på omkring 15 år, og hans jordiske pappa Josef, som sammen med mora begikk en fantastisk bragd. Først ble altså Maria besøkt av en engel med beskjed om at hun ved Den hellige ånd var blitt gravid. Josef ble stressa for det at hun som han var forlova med og skulle gifte seg med, var gravid før de hadde vært sammen. Så Josef ville egentlig skille seg fra Maria, i all stillhet, for å ikke føre skam over henne. Men også han fikk besøk av en engel, og han roa seg ned. Han tok på seg et oppdrag som jeg vil tro at i samtida hans var det ganske vanskelig. Men han valgte å være trofast både mot Maria og ikke minst mot Gud. Og så er det altså at Gud sørger for at de minste små, yrkesmessig sett, altså gjeterne ute på marka, de var ikke akkurat en del av den samfunnsmessige eliten, hverken økonomisk eller sosialt. Det var dem engelen og englekoret besøkte den julenatta. Det var de som fikk komme til det nyfødte lille. Og allerede der så slår Bibelen og Gud an tonen for hvordan han ønsker å møte oss mennesker. Han ønsker å møte de minste små av oss, og dypest sett så er det oss alle sammen, både meg og deg. Det handler bare om å innse det, og våge å ta imot det som ligger i det Jesus endte med å gjøre for oss i en alder av ca. 33,5 år, når han tok min synd, di synd, all vår skam, all vår tilkortkommenhet med seg opp på korset, døde, ble lagt i grav, sto opp igjen tredje dag, og viste at det slutter ikke med døden. Tvert om, der begynner det nye livet. Og så er det som det står i Johannes 3,16, det mest kjente bibelverset på denne jorda.
den såkalte lille Bibel. For så høyt har Gud elsket verden, at han ga sin sønn, den eneste, for at hver den som tror på ham ikke skal gå fortapt, men ha evig liv. Altså, vi trenger bare å tro på ham. Så får vi ta del i alle løftene som Gud har gitt oss. Ha ei velsignet god jul. For jeg kommer med bud. Jeg kommer med bud om glede. Frykt ikke, for jeg kommer med bud. En glede for hele folket. En glede stor over hele vår jord. Amen, halleluja. En frelser mann kommer til jord nå i natt. En krybbe, en stall der i Betlehem. En frelser. For jeg kommer med bud. Jeg kommer med bud om glede. Frykt ikke, for jeg kommer med bud. En glede for hele folket. En glede stor over hele vår jord. Amen, halleluja. Og englene synger så vakkert om ham. For jeg kommer med